Hallo og velkommen til en ny videoblogg. Endelig en stevnevlogg. Og ja, det er jo faktisk helt sykt, men vi rir stevne to uker før planlagt comeback. For sommerstevne var jo comebacken, men jeg har i ganske lang tid egentlig forberedt meg på at det stevne her i helga. Det kunne jo egentlig være et perfekt comeback. Så vi skal ri 1 meter og en 10 i dag, bare for å starte litt rolig med 1 meter. Jeg har veldig lyst til å ri 1,20, men jeg tror at når jeg går banen til 1,20 da, så kommer jeg til å angre litt, for det kan bli litt brått på når man ikke har hoppet mer enn noen gang. Altså at man har hoppet 3-4 gang, og hesten har løshoppet og lansjert hoppet. Så jeg tror ikke vi skal gå for 1,20 på første stevne. Så det sparer vi til neste gang. Da skal jeg gå inn til Lilly, for jeg har ikke så veldig, veldig god tid nå. Jeg fullammer jo, og Hedvig fikk jo mat nå for bare en liten halvtime siden. Så skulle jeg gjøre meg klar selv. Heldigvis er utstyret sånn klart, så det er bare å børste over Lilly og sette opp hengeren og kjøre. For første gang i mitt liv så har jeg jo med en brystpumpe på stevne. Det kan jo bli interessant, men sånn er det når du fullammer. Det blir brystspreng, skulle jeg si. Det blir melkespreng når babyen ikke er hjemme på stevne. For hun skal være hjemme med Håvard i dag, og jeg håper at hun oppfører seg. Det er så fint ute på beite nå. De har ikke noe kraftig beite, det første beite de går på. Men de skal snart flytte. Seneste driten er jo at Paloma sin termin er i gang, skulle jeg si. Terminperioden har gått 331 eller noe sånt nå, dager. Hei! Det har ikke blitt noen baby enda, men vi følger med jordene akkurat sånn som i fjor. Det er mange tegn som er tyder på at det er veldig, veldig nære da, skjønner dere. Men ikke at det skjer enda, kanskje. Ja, det nærmer seg da. Så kommer det i natt, ja. Hei! Skal du være med på stevne? Ja, det kan du helt sikkert få lov til. Tror kanskje jeg blir anmeldt da, hvis jeg rir på det. En julili? Hei! Hei! Er du stevneklar? Ja. Skal vi få på grimma og slutte å filme da. Det er liksom to ting jeg er veldig spent på, for hun har vært sykt sprek. Egentlig hele tiden under opptreninga, men veldig sprek sist vi hoppet nå. Hun hoppet helt sykt bra. Hun var dritfinneri, bortsett fra at hun var veldig sterk. Og da blir det veldig ubalansert i svingene, og jeg må ta litt i henne. Så det har ikke jeg lyst til i dag, men ikke bæsjepause. Men det må jeg jo. Jeg vil ikke at det skal gå i hui og helvete fort. Så, men vi får se. Kanskje er jo snill og rolig. Snill. Vi får se. Kanskje er jo veldig ridbar og har landet litt. Eller så må jeg kanskje ri volta eller utenfor noe hinder. I verste fall. Jeg håper ikke jeg må gjøre det. Jeg skal gjøre mitt beste for å ikke gjøre det. Hun bruker å stoppe sånn når hun må bæsje. Ikke for at hun ikke vil være min. Lilly vil alltid være min. Så hvis hun en dag ikke vil være min, da er det noe veldig alvorlig. Åh, det blir så rart å være borte fra Hedvig og Håvard i dag. Sånn hele dagen liksom. Det er jo første gang. Første gang med under fullamming, men jeg gjorde jo det når hun fortsatt var på sonde. Men nå må jeg legge bort kameraet så jeg får pustet litt. Kondisjonen er på topp da, skjønner dere. Først jeg sjekker når jeg ser Lilly, det er at alle skoene er på da. Hun har nemlig en tendens til å rive av seg framskoen, fordi at hun er skodd sånn at den ligger litt på utsida på innsida av hoven, om dere skjønner. Fordi at det skal støtte opp. Hun er steil på innsida. Så det har vært litt å rette opp med hovene hennes, men nå er den veldig fin. Men vi ridde på skogstur for noen dager siden, og hun var nyskodd. Og så tråkket hun med hoven på den andre skoen. Så den fløy av. Men heldigvis så kan jeg også slå på sko selv. Med hjelp av Hanne og veiledningen Hanne, skulle jeg si. Men jeg har gjort det i ganske mange år nå, og det er jo en god grunn til å stå med horslageren din. At du kanskje kan lære deg å slå på en sko i nødstilfelle. For til oss nå så bor horslageren vår en time unna. Og det er ikke alltid at det passer for dem heller å komme. Så jeg er veldig glad for at jeg klarer å sko hos selv. Lell om skoen var bøyd. Ikke på den måten at den ikke passer hoven, skulle jeg si, men at den er skjev. Men det er klart broren min rett opp, så det var jo veldig supert. Men nå er vi snart fremme i stallen. Og jeg har fortsatt ikke fått igjen pusten. Jeg tror jeg må ut og springe litt. 8 uker etter fødselen, liksom.
Du er klar, Lily? Mange som lurer på hvor jeg har kjøpt Grimæren. Det er på felleskjøpet. Jeg skal sjekke merket, men faen, det er ikke Fintech eller noe sånt her, da, tror jeg. Ligner på noe sånt. Vi kan sjekke. Ja, vi kan sjekke Lily. Her har vi parkert bilen og hengeren i dag. Den er åpen og klar. Følgelig. Jeg filmet jo litt mens jeg gjorde klar utstyret i går, og det skal dere få se her. Ja, nå driver jeg å pakke for første gang i stevneskapet som hører til hengeren. Og det er en veldig rar følelse å pakke inn i et stevneskap når det er en endagers stevne, liksom. Bare et stevne i Trondheim. Men det fungerer foreløpig veldig bra. Jeg skal begynne med utstyret nå, og så skal jeg begynne å ha inn i skapet. Så ja. Dere skal selvfølgelig få lov til å se resultatet når jeg har pakket. Det er så sykt rart å begynne å pakke sammen stevneutstyret. Herregud, sommerfugler i magen. Det føles jo som en evighet siden siste gang jeg ridd stevne. Og herregud, som jeg ser ut. Og det er det jo, det var jo november sist. Herregud. I kassa i stevneskapet så har jeg lagt opp i børsta og sånne ting. En bandasje i tilfelle det skulle oppstå noe sår eller noe. Gaffateip, vanlig børsta, hovkrok, hovolje og godteri. Og en sånn quick shine greier for læreutstyret. Men ellers ikke noe sårstill og sånt, for vi skal jo på en plass der det er stall og sånt. Så jeg regner med vi kan få noe hjelp der hvis det skal oppstå noe ulykke eller sånne ting. Jeg skal legge opp i sporene mine der også, så jeg vet hvor de er hen. Men ja. De der er ikke vasket, for planen var å bruke pusebelegg. Men det er meldt så sykt varmt, så da tror ikke jeg vi skal bruke noen pusebelegg, for det blir veldig, veldig varmt til beina. Så da må vi bruke dem der. Oi. Første gang Hedvig er med å puste utstyr til stevne. Vi har hatt, eller jeg har hatt en pause. Jeg måtte hjem en tur, skifte bleie, gi henne mat. Så nå skal vi gjøre klart det siste, og så blir det taco-fredag. Dere skal forstå sluttresultatet. Og så er vi tilbake til stevnedagen etterpå. Hun søver så godt i bæreselet, men hun skal tilbake i vognen etterpå, som det får gjort. Det som jeg ikke kan gjøre når hun henger her. Men puss hodlag og vaske bitt og litt sånn, det går an med hun på. Da har jeg holdt utstyret pakket og klart. Vi har med diverse stasj oppi her. Nummerlappen er gjort klar. Støvlene er klar, men de skal henges opp inn i bilen. Ellers har jeg fått plass til alt inn i skapet. Den kassa her skal inn i øverste toppen der. Men jeg har med ekstra grime i tilfelle noen ting skal skje. Gelpadden. Også to hjorter. En er bare sånn reservehjort. Hodelaget med ei ørehette. Ja, beinbelegg og hjelm. Det er det vi har inne her. Og sjabraken så klart. Så skal jeg ta med det høye her. Også ta med høynettet inn når jeg tar med det skapet her ut i hengeren. Da skal vi trille det ut. Og så og få det på plass. Da er hengeren klar til i morgen. Ikke fått kostet bort den sanda her, men tar med et greip, høy kost og høynettet der skal jeg henge opp i morgen. For det henger typ litt over døra, så det kan være litt greit at det henges opp når Lily er på. Og så en gulrot til frøkna når hun kommer inn på. Så er vi good to go. Men da er det taco-kveld, så da tenker jeg at vi snakkes i morgen. Eller for dere så blir det jo nå. Ta-da! Så er vi tilbake igjen. Lily før hun er stevne klar. Og Lily klar for avreise. Veldig flink å ha på transportbeskyttere i dag. Veldig rolig. Kjøp transportbeskyttere i størrelse full, og de var dritsmå. Og det er ikke noe strikk i dem heller. De må ha verdt prisen for å se sånn. Jep. Lily gikk rett på, men hun rygget ut når jeg skulle gå bak og lukke, for jeg har ikke noe hjelp til å lukke i dag. Så vi brukte litt tid. Det vil si 4 minutter. Og det er jo litt lang tid. Men nå står hun veldig avslappet nå da. Gjør hun. Det er bra. Men da er vi klar til å kjøre snart. Og lukke igjen til hesten, stakker. Henge opp høynettet, og så kjører vi. Snakkes vi på stevne, Lily.
endelig fremme på Bratsberg, og kjøreturen gikk veldig, veldig fint. Det var veldig behagelig å kjøre den nye hengeren. Det er jo første gang jeg kjører langt med hest, og Lilly sto jo superfint innpå der med god plass. Så det lover jo veldig godt for stevnedagen at hesten har hatt en komfortabel tur. Når vi kom frem, så var det bare å skynde seg oss alle opp, for vi var nummer to i en meter, og faktisk nummer to i en tid også, så vi hadde ikke så veldig, veldig god tid. Men bedre tid enn jeg trodde, så jeg fikk en veldig fin oppvarming, fikk skrittet og travet og galoppert godt før vi begynte å hoppe litt. Men det var veldig, veldig varmt den dagen her, så jeg hoppet bare et par ganger over rekken og okseren før vi gikk ut igjen og bare leid og sto rolig i skyggen. Og jeg gikk jo banen veldig, veldig kjapt siden jeg var start nummer to. Så ja. Men Lilly var litt slapp og tung i starten på oppvarmingen. Ikke like god kraft i sprangene sine som hjemme, men det her er jo veldig, veldig lavt, så hun går på en måte litt over hindra nå. Men hun kvikna til de to sprangene vi tok før vi gikk inn på banen til en meter. Og da var hun superfin. Startsignalet gikk, og vi var i gang. Jeg følte vi fikk en fin rytme inn til nummer 1. Veldig god galopp egentlig, til tross for at jeg ridd på gagbit, som er litt sterkt, og det kan bli litt misforståelse av og til på det. Det ble litt ubalansert over nummer 1. Jeg var ikke flink nok med hofta mi og yttersida mi, rett og slett. Men vi kom fint videre på nummer 2 og 3. Lilly har jo en tendens til å bli litt sterk, men med gagbitet så har jeg mer kontroll. Her rir jeg bare alt for mye av gårde og rir på 6 steg i stedet for 7, så det ble gigantisk på det hindret der, men det gikk fint. Her kommer et hinder som sto litt vanskelig til, det ser ikke så ille ut her på filmen, men det kom fort ut av svingen, og vi svinget på en måte ut fra hjørnet, så det var en ganske krevende ridevei, og den har vi hatt før på Bratsberg også. Men ja. Inn til neste hinder, som er nummer 7, tror jeg. Gikk veldig greit, men vi lander i feil galopp, skulle jeg si. Jeg er ikke flink nok med hofta mi, altså runden her. Så jeg velger å gå ned i trav og fatte ny galopp, for det verste jeg ser er når folk bare suser og går i kontra- eller kryssgalopp, når det er lave klasse og grunnomgang, når du har god tid. Så ja. I gang med omhoppinga, her hopper vi på skrått. Lilly tror vi skal til høyre, for det er naturlig når vi kommer inn mot et hjørne sånn, så skifter vi hånd. Det er litt som en diagonal. Men jeg hentet meg inn igjen heldigvis, satt egentlig ganske greit balanse, så vi kom oss på rett vei. Litt tett der, fin sving her, egentlig veldig fin flyt, godt tempo, god rytme. Følte det var veldig, veldig lett. Og hun er superflink her, til tross for at det er så lavt, så passer hun virkelig beina sine. Det er lett at hun river og blir lang på sånne høyder. Her lar jeg hun bare fortsette i feil galopp og rette opp den i svingen. Det var litt lettere å få i balanse der. Og siden det er omhopping, så kjører vi litt mer på enn i grunnoppgang. Lilly fortjener grasspause. Hun var så flink. Vi ledet jo klassen hele veien, vi helt til nest siste rytter. Det er jo veldig typisk min flaks, men det var veldig, veldig close. Det var snakk om et tiendel, altså det er ikke et sekund, men ikke sant, det er jo veldig typisk. Veldig fornøyd med en meter, og vi gjorde oss nå klar til 1.10, start nummer 2 der, tok et par sprang på oppvarminga, gjorde ikke så veldig mye ellers, for hun var dødsfin, fortsatt like kvikk og ivrig og glad for å få hoppe igjen, Lilly Lilly. Banen i 1.10 var egentlig veldig, veldig grei, fram til nummer 5,
Etter der så var det litt sånn usvinget på en måte, litt sånn unaturlige ridveier. Men det var jo egentlig ganske kult, for da fikk vi jo litt utfordring og litt annerledes, annerledes erfaring, skulle jeg si. Men ja, vi gikk i gang, jeg fant en fin flyt og fin rytme allerede fra starten av. Begynte å bli veldig sliten, så jeg var litt redd for at jeg skulle fucke til det litt. Men godt treff på nummer 1, så var det 7 steg til nummer 2. Det ble litt trangt, for jeg var for dårlig til å ta tilbake. Jeg var litt for sen, så det ble litt trangt til nummer 2. Men vi hentet oss fint inn igjen, heldigvis. Inn til nummer 3, så blir det litt stort steg, og da skjer det at vi mister kommunikasjon med gaggen. Det ser ut som at Lilly ikke vil hoppe, men det er ikke det som skjer. Det er det at hun skjener ut på siden, og så mister jeg jo tøylene helt, og bare mister all kontakt. Men jeg fant tøylene tilbake igjen. Men det ble jo så klart litt sånn ekkert at vi mistet litt rytme og sånn der. Litt flaut på en måte at det ble litt vinglet, men sånn er det. Her gjorde jeg jo en feil at jeg ikke skiftet galopp, så vi kommer jo faktisk i kontragalopp på det indre her. Men det gikk jo veldig fint. Hun er sterk i kroppen, så det er jo ikke noe problem. Men det er sånne ting jeg synes er litt sånn teit. Gå ned i trav og skift galopp, ikke sant? Start en ny galopp. Her er jo litt sterk, men jeg satt i ro og var rolig med hendene, så det gikk veldig fint inn til kombinasjonen som var rekk-rekk. Og det kan jo også være utfordrende. Her er vel siste hindre i grunnomgangen. Vi var feilfri. Så nå er vi i gang med omhopping. En stor, fin rund galopp. Kjempe bittelitt tett her, men det gjorde ingenting. Hun var superfin og forsiktig. Her kommer vi nok en gang bittelitt tett, og vi var litt flat. Så da fikk vi et riv. Velfortjent riv fra min side. Men her hoppet vi supert. Skutt å si, vi fikk en fin flyt og rytme. Men så klarer jeg å drite meg ut litt i svingen her. Begynner jeg å tenke litt for mye og rir tilbake. Alt for mye. Og hoisann. Det så jo ikke bra ut, men vi fikk rettet opp dette siste hinder og fikk et superfint sprang til avslutning. Da er vi ferdige med stevne for denne gangen. Vi skulle bare ri en dag, og vi har ridd en meter og en tid. Og det gikk veldig, veldig fint. Det var en del kråkehopp i en meter. Litt rusten rytter som rir litt dårligere på lave hinder. Men Lilly var veldig fin. Toucha nummer 2, og så hoppet hun mye bedre etter der. Og det var overraskende, for jeg trodde hun kom til å rive hele banen. For å hoppe bedre når det er litt høyt. Men en tid var det mye likere av begge egentlig. Bedre ridd og sånn, men vi fikk noen dårlige sprangsklart, for jeg kom litt tett. Men mye, mye bedre runde, som jeg er fornøyd. Det føles veldig bra, men nå har jeg ikke sett filmen, så det kan jo være en liten annen etterpå. Men vi fikk 2 riv i omhoppinga, og det er helt godkjent. Det var min skyld. Nå skal vi hjem og trene før sommerstevnet er om ca. 2 uker. Så må du like filmen hvis du synes at Lilly var veldig flink, og at det var artig å se oss på stevnet igjen. Så snakkes vi neste video. Ha det!